Hyundai Accent. Den kompakte og romslige bilen med den store kjøregleden. Vi vet det, og vi har laget den slik. Vi har laget en bil som er gjennomtestet og kvalitetsprøvet, med sikkerhetskarosseri og to store kollisjonsputer. Vi vil du skal velge Hyundai Accent når du kjøper bil. Du kan få den i mange fargevarianter, med tre eller fem dører. Hyundai Accent er velutstyrt, men likevel rimelig priset. Det vil du også sette pris på. Autogården finner du i Hillevågsveien 101. Med kabel-TV fra Nordkabel er du sikret at alle i familien finner noe de liker. 24 timer i døgnet bringer CNN deg de siste nyhetene. Ja, du kan faktisk i noen tilfeller se nyhetene i det de oppstår. Sportsinteresserte behøver ikke gå glipp av den alpine verdenscup, Wimbledon eller noen andre store sportsbegivenheter. The Children's Channel viser fantastiske tegnefilmer, barnedokumentarer og serier. Barn liker også Discovery Channel. Det gjør foreldrene og besteforeldrene også. Denne prisbelønte kanalen har natur- og dokumentarprogrammer fra hele verden. Du vil også finne kanaler med tyske filmer, nyheter og kulturprogrammer, og du kan friske opp fransken med TV5. Leier du 4 videofilmer per måned, eller drar på kino med 3 andre en gang i måneden, da vil det lønne seg å abonnere på Filmnet eller TV1000, som sender mer enn 100 filmer per måned. Dersom du ikke har alt det som kabel-TV kan tilby, ring ditt lokale Nordkabelselskap nå.